Felicia har en spesiell dag i dag. Hun skal snakke med kronprins Håkon via Teams, sammen med to andre reinholdere andre steder i landet. Oi, jeg var sjokk. Jeg var sjokket, og det viser at samfunnet bryr seg om oss. Men spesielt når det kommer fra kongehuset, så er det sånn... Hei, nå ser jeg, skal jeg se, Aggie med det, og Nairi og Felicia. Ja. Felicia, kan ikke du fortelle litt om hvordan kollegaene dine oppfatter situasjonen? Er det mange som er urolige? Eller hvordan opplever du at folk, hvordan snakker dere om det, den situasjonen som vi er i nå med korona og alt sammen? Ja, det er jo mange kollegaer mine, det er mange som er urolig, både også kunder, veldig urolig. Men siden vi har jo kurs, opplæring, så vet alle som er hva vi skal gjøre, og så vi skal hente den situasjonen. Ja, ja. Kompetanse gir trygghet på noen måte. Ja, trygghet. Etter 40 minutter samtale med både alvor, smil og latter, var det tid for å runde av. Det er nok mange som er urolige om dagen. Felicia, Nomi og Agnes, takk for at jeg fikk lov til å treffe dere og snakke med dere. Og takk for den viktige jobben dere gjør. Jeg tenker dere og alle andre renholdere i Norge gjør nå en jobb som betyr at vi kan ha bedre kontroll på denne situasjonen enn det vi skulle ha hatt. Takk for da. Yes, tusen takk. Ha det! Han setter stor pris på den jobben vi utfører. Det er vanlig og spesielt i den tiden her. Og det er veldig viktig å vite at ja, samfunnet bryr seg. Jeg er utrolig stolt av den jobben de gjør akkurat nå, for at de tar tak i ting. De jobber hele dagen og uten å klage, og jeg er meget stolt over den jobben de gjør ute der akkurat nå. Hvor mye betyr det for deg å bli kallet en hverdagshelt? Oi, det betyr alt. Jeg er så stolt av alle rundt meg som støtter meg i den arbeidet vi utfører hver dag.